Nå er vi i SINTEFs prøvetank i Hirtshals. Dette laboratoriet overtok SINTEF i år 2000. I dag er dette et laboratorium med veldig høy standard, som er klar til å betjene både leverandørindustri og sluttbrukere i mange ulike sektorer. Prøvetanken på Nordsjøcenteret her i Hirtshals er verdens næst største prøvetank. Vi har en længde på testsektionen på 20 meter, vi har en bredde på testsektionen på 8 meter, og vi har en vanddybde på 2,7 meter. Vi har mulighed for at skabe en vandstrøm på 1 meter per sekund. Sammen med vandstrømmen kan bunden bevæge sig, sådan at det fungerer ligesom når man slæber en bundtrål hen over bunden. Udover den traditionelle flumetank har vi nu installeret en bølgemaskine, som kan give os bølger med en bølgehøjde på 25 cm, hvis vi kører regulære bølger, og med irregulære bølger ca. 20 cm. Det å se på sammenhengen mellom strukturer og vann, det er styrken vi har i Hirtshals. I tillegg har vi et laboratorium med veldig klart vann, og det er veldig lett å se og forstå hva som skjer. Fordi dette ikke er en slepetank, så kan vi kjøre konstruksjoner som står fastmontert mens vannet beveger seg. Det gjør at man kan sitte og studere ulike fenomener over veldig lang tid, og derigjennom forstå hvordan de fungerer. En viktig ting når man skal analysere mange ulike strukturer eller konstruksjoner under vann, det er å måle hvordan de står i forhold til vannstrømmen. Til det så har vi undervannsinstrumenter, som er kamera, som har et spesielt lys. Disse kameraene kan måle posisjoner og hastigheter og akselerasjoner på de objektene vi tester. Og vi måler med ekstrem nøyaktighet hvordan disse strukturene oppfører seg i vann. I prøvetanken har vi fire ben å stå på. Vi har fiskeriet, vi har havbrug, vi har offshore, og så har vi undervisning. Indtil videre har undervisningen især været inden for fiskeri. Vi mener at leverandører i mange ulike marine segmenter kunne ha nytte av å bruke denne prøvetanken. Det finnes veldig mange høyteknologibedrifter som i større grad kunne ha nytte av å dokumentere at nettopp deres teknologi fungerer som planlagt.